to plater er allerede oppe. Det er sånn du ikke skal gjøre av det. Er det noen som har skru der borte, Jon? Det må være broren min, det er ikke meg i hvert fall. Vi skrur på hele plater, så kapper jeg bare ut. Da er det faktisk time. Tid for å begynne å teipe. Nå skal bare gutta gjøre for den siste platebetten der, så da begynner jeg å teipe. Den smale. Rett opp og ned. Den breie. På tvers. Der platen har kjøtt av. I bånda, kan du si. Den teipen her var helt genial. Jeg har aldri vært med på det. Jeg har brukt litt sånn teip før. Men det har aldri vært sånn at du kan ta bare halvparten av den først. Så den her var helt genial. Sånn, før vi setter teipen her nå, så feier vi rent så godt vi kan. For det er veldig viktig at det ikke er masse støv her vi skal legge teip. Teip skal legges i alle kjøtter og ender sånn som det her. Veldig viktig. Sånn. Vi er ferdig. Det her brukte vi 5 timer på, så jeg vil si at det her var smooth, enkelt og gikk fort, ja. Jeg håper dere lærte noe av det, som jeg sa tidligere, tror jeg dere sa det i hvert fall. Vi er ikke snekkere her, eller fagfolk, så vi har sikkert gjort noen småting som kunne vært gjort bedre. Men i bunn og grunn så tror jeg det her blir bra. Er det noen av dere som lurer på hvordan gjøre det, eller er usikker på metoder, så er det bare å ringe Glava eller Gyprox og få bra veiledning, sånn som jeg gjorde det. Da avslutter jeg. Jeg må si takk til Jon og min bror, og til Glava og Gyprox. Og ja, that's it for today. Morning.